Ja, da er vi i gang med neste igjen da. Det skal være en vingastadie av den der vannymfa. Så jeg fester tråden. Sånn. Og så finnes det sånn blå foam. Blå foam som dette her er. Vi har den vi også. Og svarlighteren, den var der. Den kan jeg forme litt med å kjøre lighter litt forsiktig over. Og dreie den mellom fingrene, så kan man få den tynnere i fasong. Nå er litt for mye vind her inne. Men kan få den tynnere i fasong ved å etter den varm og komprimere litt her, ikke for mye. Nå er det sånn at jeg har juksa litt. Jeg har formet en. Jeg har til og med malt på disse her karakteristiske beltestripene som Hanne har. Binder inn den her fremme, nesten ved fremme ved krokøyet. La den være bakkroppen. Surre på fremsida. Surre rundt rotet her. Sånn. Og her så finner jeg et hvitt hekkel. Et langfibre hekkel, noe av det lengste jeg kan finne, i hvert fall på den nakken her. Jeg har den fremdeles bare i grizzly, og kommer bare til å ha den i grizzly. Grizzly nakker er jo de som har best kvalitet. Den Plymouth Rock, som den heter, den de avler fra, den er absolutt den enkleste å avle ifra. Og den får i brune og alt mulig, men grizzlyen er høvdingen. Så legger jeg et stort hekkel rundt den tampen. På denne måten. Sånn. Gjør fast. Sånn, og der er faktisk den enkleste form for vannymfe ferdig. Det er liksom hovedelementene der. Det er bakkroppen, det er hekkelet som kan ligne på både vinger og bein. Og jeg avslutter, fester den til fortommen og kaster den i forbindelse med der hvor det er litt av takrør, skog og litt av noe siv. Litt sånn vegetasjon som rager opp over vann. Impregnerer busta. Kroppen flyter av seg selv. Så enkleste form som fungerer. Takk for oppmerksomheten.